tekniske forresten. Kirby, ta seg når du kommer ned. Problemet nå, det ligger i undervannsplattformen. Altså maskineriet traff en lomme under nedstinging, så nå det lekkasje. Det vi må gjøre nå, det altså å styre motoren, og så får man i fold 1000, 23 grader vest, vekk fra lomma. ROV-en på vei ned nå, så det bare å ta ved styringen. Ok, har du det? Located the subsea platform out of the seabed pocket, for ROV. Copy that? Kom igjen nå, dette fikser du. A little bit more. Easy now. Okay. Pipeline in place. 3, 2, 1, and we have a connection. Good work, people. Good work. Hello. Det veldig bra. Opplegget ditt i dag. Veldig bra jobba, ass. Ok, vi snakker så. Du kan nå så langt du vil med elektrofag. Velger du kuben, holder du fremtiden åpen.